En riktig god tirsdagsmorgen. Velkommen til børsmorgen her fra Arendal. Det har blitt 13. august. Mitt navn Marius Lorentzen. Sammen med aksjekommentator Carl A. Malnes her på Sparebanken Sørs lokale midt i Arendal sentrum med det, får vi si, lobbyfesten og den store debattarenaen er i gang. Vi skal få besøk av sjefen i Folkeregionen Kjetil Haug i denne sendingen. Norsk Atlantic-gründer Bjørn Tore Larsen og Arendal, litt får jeg også si, kommer også til studio på en dag der vi akkurat har våknet opp etter en natt der Donald Trump og Elon Musk hadde debatt. Vi har fått resultatvarsel fra vindmølleprodusenten og vindmølleprodusenten Vest, altså i Danmark. Og SAS har sin aller siste dag på børs i dag. JetBlue falt 21% i går på varsel om at de vil hente nesten 3 milliarder dollar i penger i finansiering gjennom gjeldsmarkedet. Og ellers på kalenderen i dag så skal vi kaste oss over tallene fra Wallenius Wilhelmsen, eller så kommer også boligprodusentene med nyboligsalget, YS med arbeidslivsbarometret sitt, og Google har også et lanseringsshow senere i dag. Det er ventet at børsen vil starte opp rundt 0,2% fra start i går. Vi har sett europeiske futures ligge opp omtrent det samme. Vi så hovedindeksen bykse oppover prosenten i går på en oljepris som har gjort det veldig bra på litt, får vi si, krigsuro. Vi venter jo litt på om Iran da skal slå til i et motangrep mot Israel. Wall Street litt rolig i går i påvente av onsdagens inflasjonstall på andre siden av dammen. Dow Jones ned 0,4, S&P 500 akkurat i null, mens Nasdaq tikket svakt oppover 0,2, med en tiåring da i statsrentemarkedet på 3,9. I Asia i morgentimen i dag så har vi sett et bra rekyl, 3,5% på Tokyo-børsen. De holdt jo stengt i går, ellers en litt mer forsiktig oppgang på de andre indeksene. God morgen, Karl-Johan. Hyggelig å se deg i Arendal. Vi har fått rigget oss bra til her hos Sparebanken Sør, som har kommet med tall i dag. De også leverer en pen økning, så jeg resultat før skatt økte fra 550 til 6, nesten 650 millioner da før skatt mot fjoråret. Alle egenkapitalbevisbankene leverer gode tall, så det er norsk økonomi går bra. Ja, skal vi kaste oss over bilfrakt og logistikk først? Det er jo veldig gode tall da, men så alle som har kjøpt aksjen er bare å gratulere til de, og det er jo billig, men Will Wilhelmsen og Wallenius Wilhelmsen. Du må bare ta mikrofonen litt lenger opp. Will Wilhelmsen og Wallenius Wilhelmsen har alltid vært billige aksjer når det er gode tider. Så de som har kjøpt aksjene, det er veldig bra, og gratulerer til de med det. Men for nye aksjonærer så må man vente da, til at det her blir enda billigere. Og det er stor usikkerhet i verdensøkonomien med nedgangskonjunktur og krigsfrykt og den type ting. Og vi har jo sett dette mange ganger før, og problemet er jo at det er nesten ikke utlendinger som er i aksjen, og det er 70%, Will Wilhelmsen er 70% eid av Wilhelmsen-familien, og Wallenius Wilhelmsen er jo 38% blokker eid av svensker og Will Wilhelmsen. Så det er en aksje for, som norske investorer trader oppover og trader oppover, og så når sprekker da, så stuper aksjen, og så begynner man på igjen da, og så og handler den oppover. Så det er jo det samme gamle historien som har skjedd hver eneste syklus de siste 20 årene. Og før man da får inn utenlandske investorer, så vil ikke det forandre seg. Jeg merker meg Lasse Kristoffersen, som for øvrig mister sin finansdirektør Torbjørn Wist nå, skal gjøre et comeback i Telenor. Han var jo også i SAS en periode. Kristoffersen snakker jo om at det er et rekordkvartal, de har jo skip i bestilling. Snakker fortsatt som de gjorde på forrige kvartal om at de venter at 2024 blir enda litt bedre enn 2023. Det har jo gått veldig bra i denne bransjen en god stund, men det er vel markedet smertelig klar over. Litt apropos når du sier at nye investorer kanskje bør være litt forsiktige. Ja, men de som har vært inne, de har gjort det veldig bra, men da gjelder det å komme seg ut da, og ta gevinst, fordi at det byr seg alltid muligheter til å kjøpe shipping aksjer billig når det er nedgangskonjunktur, og det har det ikke vært på en stund for shipping. Jeg merker meg i hvert fall, jeg hørte en investor i selskapet på morgenkvisten i dag sa at man hadde ventet å se han litt om det kom noe ekstraordinære utbytter, for jeg merker meg i regnskapet, gjeldsgraden suser jo nedover 40%, så det virker jo som det er bra, på en måte, bra styrking av balansen her over tiden og gitt det sterke markedet. Ja. Men vi snakker litt om en annen som kom litt med nyheter her i går, eller vi kan kanskje først bare nevne at vi skulle jo egentlig hatt Kjetil Liger i Aksjolutions her. Han måtte på grunn av dødsfall i familien avlyste litt i siste øyeblikk. Men de arrangerte jo en middag Aker-system i går. Ganske interessant. Traff litt ordfører fra både Harstad og også Stord. Det går jo så de griner rundt hele kysten, og ikke bare hos Aker Solutions, men de snakker jo som denne industrien og verftsindustrien veldig ofte gjør, da, om at det kommer jo en litt sånn vegg her nå etter 27, og ingeniørene allerede fra neste år, hvor man begynner å få lite å gjøre, for da begynner alle disse oljeskattepakkeprosjektene å komme så langt at ingeniørene ikke har noe mer å gjøre, og så begynner verftene å bli tomme igjen.
Ja, men det tar vel litt tid, og det vel litt tidlig å begynne å be om mer subsidier. Det vel andre som står lenger frem i køen enn olje- og gassindustrien akkurat nå. Aktivitetspakker, vi får se om det blir flere. Men apropos folk som ofte ber om bedre rammevilkår og litt ulike støtteprogrammer. Fornybarindustrien, Vind Vestas, danske, den veldig kjente danske vindmølle- og turbinprodusenten, en av de store. Ja, Vestas er verdensledende fordi at de vinner jo kontrakter på alle kontinenter, mens de fleste konkurrentene da, de vinner jo typisk kontrakter da, Goldwind i Kina, Siemens i Europa, GE i USA da, men GE har jo også vunnet en kontrakt utenfor Frankrike som er liksom det er liksom det som motbeviser reglene. Men nå er Vestas har klart det lenge å produsere helt eksepsjonelle marginer liksom over 10% på dette her, og de fleste som følger mekanisk industri da, mener jo at dette her er industri som er fornøyd med marginer da, på mellom 3-5%. Og nå virker det som at Vestas har problemer da, med å nå de høye målene som de selv har, og at de er ferdig med å måtte, at de sliter selv med å få low single digits marginer. Da. Og, det er jo bekymringsfullt for vindindustrien at om ikke Vestas tjener penger, for Vestas er nødt til å tjene penger for at du skal kunne ha vekst. For hele den industrien har slitt, ja. Vi har sett Ørsted, Vestas, Siemens, Gamesa, store problemer. Nå snakker vi om, altså de peker på at inflasjonsjustering i ordreboken er jo sentralt for å ivareta lønnsomheten, altså i hvert fall for å få sikret en del av inntektssiden, men de peker jo på kostnadssiden, inflasjon i enkelte komponenter, økte reparasjonsutgifter, oppgraderinger og ineffektivitet bidrar til økte kostnader og trekker da ned prognosene deres for hva inntjeningen vil bli. Men Vestas har vært best hele tiden, og hvis de ikke tjener penger, så blir det ingen vindindustri. Det skal bli interessant å følge. Jeg tenkte bare å nevne, Karl Johan, at Onyxen åpner opp 0,4 fra start. Vi holder selvfølgelig et øye med Dahl Linus Wilhelmsen, som ser ut til å starte opp rundt 2% da, i det vel ledelsen snart avslutter sin neste års presentasjon, som begynte 8.30 i morges. Så får vi se også hvordan det går med Vestas utover. Vi må bare kort også nevne det siste nytt fra Ukraina og Russland-fronten. Ja, det er jo ganske dramatisk hendelser, og det er jo sånn når man er ute og kjører bil og så begynner å ta flere og flere svinger, at det blir tett mellom svingene, så begynner man å nærme seg målet. Da. Og i går så fikk jo hærsjefen Gerasimov sparken og ble erstattet av KGB-sjefen som ny hærsjef. Og nå har også KGB-sjefen fått sparken, og det er Putins livvakt som har tatt over for hæren. Så det begynner å bli en del krappe svinger her nå, og det virker jo som om at det begynner å gå mot slutten for Putin, og det er jo alltid indre opprør som har veltet russiske tsarer og skapt problemer for despoter, og nå tror jeg det at man begynner å få store problemer. Og det er jo ironisk at det skjer i Kursk, fordi det var jo Putins første store krise, og da Margaret ubåten som sank, ja, og det var jo et norsk selskap som måtte ta opp den, det var jo Stolt-Nielsen som måtte heve den ubåten til slutt, da. Men Margaret Thatcher observerte da ganske tørt, det er en videoklipp, det ligger jo på YouTube, det at når alle da lovpriste Putin, han kom inn og sa, I don't know about this guy Putin. He seems to continue the Russian tradition of not caring about lives. If it was us, we would rush to get the people up to try to save them. It didn't happen. Så hun kåla at dette her var kanskje en litt shady type, og det har jo tatt en del år å finne ut dette her, og Trump kaller jo fortsatt Putin for genius, men det kan jo godt hende at han vil måtte forandre på det. Så det skjer store ting i Russland, og det som er problemet da er at 2 dager etter Putin ble valgt i mai, så fløy han til Kina, og han fikk ikke i stand noen avtaler med Kina, så det gjør at det er ingen måte Russland kan betale Kina for noe varer. Og da går det ikke så veldig lang tid før du får hyperinflasjon i Russland, fordi du mangler alt av varer. Og det vil komme til høsten når det er sommer, det er 30-40 varmegrader i områdene som der flest folk bor syd for Moskva, men høsten kommer brått på i Russland på samme måte som den kommer brått på i Norge, og når det blir mangel på varer i butikkhyllene utover høsten, og Putin nå har sin private bodyguard som sjef for hæren, så
begynner det å ligne på at klokken er 12:02. Altså. Jeg tror det kan skje ting ganske dramatisk. Og de har jo ingenting som kan stoppe Ukraina for å gjøre hva de vil inne i Russland, fordi at de, folk har jo ikke våpen. Og nå bruker han jo også vernepliktige soldater til å kjempe. Det lovte han jo i talen han gikk inn i Ukraina i mars i 2022, skulle ikke bruke vernepliktige soldater, og det bruker han nå. Så det er... Det må man begynne å ta hensyn til når man skal lage scenarier, at Putin kan være borte før vi vet ordene. Så får vi se om kineserne har foreløpig ikke signert på Power of Siberia-Toro-ledningen med gass. Visst nok, ifølge de som kan dette, så var prisen kineserne ville betale for gassen godt under det europeerne betalte i sin tid før man skrudde av rørene vestover mot Tyskland. Så han får, det er ikke bare, han får litt press av den fronten også. De krevde samme pris som russerne hadde internt. Mm. Nå, det fikk jeg ikke. Ja. Nei, så det skjer ting. Ja. Veldig bra, Karl-Han. Litt om Russland, Valenius Wilhelmsen, og får vi si også Sparebankens Sørs resultater som vi har fått, inkludert et resultatvarsel fra Vestas. Jeg tenkte også bare nevne, før vi tar inn dagens gjest, at vi har fått 3 oppdateringer på analytikerfronten som det er verdt å merke seg. Arctic Securities oppgraderer Flex LNG for å holde til kjøp og øke kursmålet med 1 krone til 3,25. Den endte i går da på 2,84. Og så har vi Hydro da, City kutter kursmålet der fra 73 til 65. Den endte i går på 57,40. Og så har vi Arctic som har regnet litt på 2020 bulkers, tørrlastrederiet. De nedjusterer kursmålet der med 7 kroner til 196, gjenta kjøpsanbefalingen. Og den endte i går på 145. Hovedindeksen på Oslo Børs opp nesten halvprosenten nå, med Valenius Wilhelmsen som stiger 2,9 på sin kvartalsrapport. Vi skal ta inn dagens første gjest og er tilbake med Kjetil Haug i Folketrygdfondet rett etter dette. Hallo, hallo, folkens! Aksjeskolen! Roger Berntsen, Alex Rosén, Oslo Børs. Her har vi blitt kastet ut før, i hvert fall jeg da. Roger, du har bare blitt dratt inn. Men nå er det lys i tunnelen i aksjemarkedet. Og hvorfor er det det, Roger? Det er faktisk all time high på verdensbørsen, så investorene der ute er optimistiske, på tross av at renta er høy. Så spørsmålet er om det varer ved eller ikke. De fleste har jobb å gå til. De fleste kan betale sine renteavdrag på lånene sine. Og så lenge de gjør det, så går ting riktig vei. Men er det på tide å investere nå? Det er alltid på tide å investere, for vi som lever i denne Buffett-verden, så er det sånn at vi har et evighetsperspektiv på alt vi gjør. Så når vi kjøper og selger en aksje, nei, vi selger ikke en aksje, vi kjøper en aksje og vi tenker opp for oss som en eier. På samme måte som vi tenker opp for oss som at vi eier og selger. Det er aldri tid for salg, alltid bare tid for kjøp. All right, everybody, come to daddy right now. Forrige gang vi hentet ut noe fra Folketrygdfondet var tilbake i 2006, men utover det så har man jo ikke gjort noe med de rundt 12 milliardene som ble satt inn på 60-70-tallet som har fått stå yngle. Det har gått over 350 milliarder kroner, men nå kan det skje ting. Regjeringen og politikerne ønsker å skal vi si, innføre en slags handlingsregel på dette fondet også. Samtidig da som vi nå skal sende 15 milliarder oppover til Tromsø, hvor det skal etableres et nytt kontor. Kjetil Haug, administrerende direktør i Folketrygdfondet. Velkommen. Tusen takk. Hyggelig å se deg i Arendal. Dere kom med kvartalsrapport på, får vi si, på tirsdag, så skal du komme tilbake til oss. Du skal slippe å svare på det, så man kan slå opp i litt indekser på Oslo Børs og kanskje gjøre et estimat på hvordan det har gått. Men du er her i byen for å snakke om både fondet, du blir sikkert spurt om disse uttakene. Kanskje vi skal begynne med det? Det er jo et ganske taktskift i et fond hvor dere er vant med at bare pengene blir reinvestert og reinvestert og reinvestert. Og plutselig må dere begynne å finne frem kodebrikken til nettbanken og sende ting tilbake til Finansdepartementet. Ja, bakgrunnen her er jo det brevet som vi skrev i 2019, hvor vi påpekte at eierandelene våre hadde begynt å bli veldig store på Oslo Børs, og at vi anbefalte da å gjøre noe for å hindre at de fortsatte å vokse videre. Og det er da svaret fra regjeringen nå, det er at man innfører en mekanisk regel for uttak av fondet. Så vi har da fått et oppdrag om å utrede hva bør det uttaket være, for at vi skal klare å holde eierandelene stabile over tid. For dere opprinnelig foreslo dere jo at det kanskje enkleste var å la dere investere mer i Norden, redusere den norske andelen i referanseindeksen deres ned fra en 85 til mellom 62% og 75%. Nå blir det da, i hvert fall ifølge et brev dere har skrevet med en anbefaling her i juni, 3% sånn litt sånn mekanisk, fast, jevnt og trutt. Ja, det er det vi anbefaler. Vi tenker at 3%, da treffer man ganske godt på det som man ønsker å oppnå her. Og det er å begrense fondets vekst i forhold til eierandeler på børsen,
samtidig som man beholder et betydelig fotavtrykk på børsen. Så ønsket er fortsatt fra regjeringen at vi skal være en stor aktør i det norske markedet. Karl-Johan, dette er jo en, det er vel den største investoren på Oslo Børs, utover de eierandelene staten eier selv. Det vil jo kanskje påvirke litt hvis kursene svinger veldig, og man skal ta ut penger likevel? Det tror jeg ikke. De har vært så stødige og stabile at det, jeg tror ikke det påvirker kursene. Men Kjetil, hva tenker dere rundt den, hvis man får et scenario hvor dere tidligere kunne vekte om fra rentepapirer til aksjer? Helt internt, skal man fortsette å betale 3%, eller ønsker dere en regel hvor det svinger litt i forhold til markedet? Nei, jeg tenker at 3% flatt er veldig greit å forholde seg til, og så vil jo kapitalen i fondet, den vil jo svinge litt med markedet, og det vil jo også ha en direkte effekt på det uttaket som skjer. Men alt det som ligger i fondet fra før, dette med at vi rebalanserer og har denne motsykliske kraften i markedet, det vil jo ligge der akkurat som før, og være like betydningsfullt. Så jeg tenker at det er en grei løsning med en sånn flatt uttak. Men hva kan andre investorer på Oslo Børs vente seg? Skal dere jevnt og trutt gjennom året, altså holder utbyttene stort sett til å betale ut de 3% i porteføljen, eller kommer dere til å jevnt og trutt gjennom året selge litt hver måned for å... Ja, det vi har sett på er jo hva er det vi mottar hvert år av kontantstrømmer fra våre investeringer. Ja. Og da er det jo utbytte fra aksjer, og så er det forfall og kuponger fra renteporteføljen. Og det er alt dette som da gjør at vi kan ha et uttak på 3% uten at det blir noen stor likviditetsutfordring for oss. Og så må vi kanskje mellomlagre da den kontantstrømmen et eller annet sted for at det skal ikke ut disse svingningene på kontantstrømmer. Men vi tenker at dette kan finansieres gjennom at det er kontantstrømmer i fondet. Og så er det et kapitalbehov i andre enden også, men historisk har det vist seg å være betydelig mindre enn inntektene vi får. Så vi får neppe ned salgene? Nei, jeg tror folk vil ikke se at vi agerer på noen annen måte i markedet enn det vi gjør i dag. Det som virkelig flytter kursene på Oslo Børs er jo når utlendingene kjøper og selger, og de kommer jo med store penger, og de skjønner jo ikke selv engang at det er store penger når de kommer, for de allokerer, og så skal de inn i markedet, og de bare kjører på. Og de svingningene måler man jo hele tiden, så hvis dollaren stuper, og de nå begynner å fatte interesse for Europa igjen, så vil jo de løfte kursene. Det er jo det, sånne type bevegelser. Gamle dager så satt vi og fulgte dette fra uke til uke, hvor mye utlendingene kjøpte og solgte, og det påvirket kursene. Men per i dag, før vi går videre, altså dere har jo vært en viktig deltaker i emisjonsmarkedet når bedrifter skal hente nye penger inn. Det er jo en måte for dere å ikke øke eierandelen i prosent, men fortsatt få satt penger i virke i aksjemarkedet. Blir dere en mindre deltaker der da? Nei, det tenker jeg ikke vi blir. Husk at dette er en eierandel som har økt over tid, fordi vi reinvesterer absolutt alt vi har av kontantstrømmer inn i fondet. Så, og det gjør jo ikke alle andre investorer, ikke sant? Så over tid så øker våre eierandeler, og det er ikke helt bærekraftig. Vi er nødt til å få en ventil, slik at vi får stabilisert det. Og sånn sett så vil dette bidra til at vi kan opprettholde vår virksomhet omtrent som i dag, tenker jeg. Jeg vet ikke, Karl-Johan, om du har lyst til å prøve deg på en ny karriere etter Finansavisen, men du kan jo nå søke jobb, tror jeg i hvert fall, hos Kjetil, for dere skal etablere kontor i Tromsø. Nei, det tror jeg er for de som er fra Tromsø, og det er jo positivt at de gjør det. Men hva er det konkret, blir dere enige om hva oppgavene skal være på Tromsø-kontoret? Ja, det er interessant. Vi fikk jo en utfordring fra Finansdepartementet i forhold til å se på hva et sånt fond kunne være. Og det vi kan, det er børsnoterte instrumenter, og det vi kan er Norden. Og så er det et segment innenfor dette som vi mener at vi har et potensial for å utnytte enda bedre, og det er small cap aksjer i det nordiske universet. Og det er det som nå ligger på bordet, det er at vi skal sette opp et fond som skal investere da i første omgang 15 milliarder i nordiske small cap, og det er da Norge, Sverige, Finland, Danmark og Island, som for øvrig ikke er en del av det fondet vi forvalter i dag. Så det er utgangspunktet. Da vil det være, hovedvekten vil være da i svenske småcap-aksjer, for det er den største delen av den indeksen. Nesten halvparten av indeksen, ser jeg. Så dette blir jo ikke noen sånn veldig stor kapitalinnsprøtning i norske SMB-bedrifter. Men det er kanskje ikke så mange å velge i den sektoren. Nei, det har vært veldig tydelig på at dette er ikke et fond som skal bidra til kapital til norsk venture-investeringer eller småbedrifter. Dette er et fond som skal ha som mål høyest mulig avkastning og utnytte de markedsmulighetene vi har i vårt nordiske univers på en bedre måte. Dette må jo være en glimrende jobb for noen som jobber for oljefond i utlandet som er fra Nord-Norge og kan komme hjem med en investeringsprosess, og så
ta med seg da og gå over fra passiv til aktiv, og så lære av det måten de har jobbet på i Oslo, og så skape en prosessorientert forvaltning av et team. Da blir dette en stor suksess hvis man klarer, men du må ha prosess nå, skal du styre forvaltningsselskap. Du kan ikke bare komme på børs, komme på jobb og hoppe og bestemme deg for hva du skal gå etter hver eneste dag. Det går ikke. Men dere sier jo selv at dere regner med at dette tar tid. Må dere friste folk opp med god lønn for å flytte opp til Tromsø? Jeg veldig spent for hvordan dette her kommer til å se ut når vi har satt opp teamet der. Men jeg har tro på at dette vil bli veldig spennende jobber for folk. Både folk som er fra Tromsø, som bor i Tromsø, som kanskje kunne tenke seg tilbake til Tromsø. Og for andre som synes at Tromsø kan være et spennende sted å være privat, og som også får her en kjempestor mulighet til en viktig og interessant jobb. Ja, og bland inn litt utlendinger også, for å få litt mix i det, for å få litt annet syn, ikke sant? Det kommer sikkert. Tromsø er internasjonalt og Nordens Paris, etter, så det er bare å løpe og søke, får vi si. Ja. Til slutt, Kjetil, du er jo her, skal blant annet diskutere litt med Jan-Erik Saugestad, sjefen for forvaltning i Storebrand her nede, og Tone Lundebakke, sjefen i Eksfin, tidligere Swedbank-sjef. Om markedene, hvordan synes du det står til? Hvordan ligger vi, altså så langt i år, ligger vi jo litt bak USA her i Norden? Ja, men det der er kortsiktig. Ja. Hvis du tar på deg de lange brillene, så ser du at Norden er et fantastisk sted å være. Vi har veldig tro på vårt univers fremover. Siste 20 årene, hvis du tar det perspektivet, så er Norden bedre enn verdensindeksen. Og det er ingen grunn til å tro at ikke det kan fortsette også fremover. Vi er en veldig bra region vi opererer i her. Stabile demokratier, bra selskaper, mye kreativitet og også en ganske bra oppstartsscene. Vi har mange nye selskaper i Norden sammenlignet med for eksempel i Europa. Ja, og fremover det kan jo bli interessant. Vi har nå en sterk dollar, en tech-sektor i USA som har liksom sugt til seg voldsomme kapital, voldsom kursoppgang, som jeg og Karl-Anne har snakket om. Det kan jo snu. Det går jo inn i en ny fase nå hvor rentenivåene allerede i ECB. Europa har jo begynt å kutte allerede av Sverige. USA kommer vel nå etter med god fart, ser det ut sånn? Jeg synes at noe av det som kjennetegner nordiske selskaper er at vi er verdensledende innenfor avanserte industriprosesser. Vi har verdensledende selskaper innenfor farmasi og flere andre sektorer, transportsektoren for eksempel. Så det er veldig robuste, sterke globale ledere. Og de kommer til å være der i morgen også. Så det å investere i Norden, det er trygt og godt. Og en annen ting som er interessant er at det small cap-universet som vi skal ha i Tromsø, det har faktisk gjort det enda litt bedre enn de store indeksene i Norden. Så det er et kjempebra univers. Vi har vel snakket om det før, at vi kan jo takke tyskerne for at de ikke vil importere ferdigvarer fra Norden, for at vi har fått så mange globale selskaper inn. At de måtte vende blikket ut? Ja, vi var nødt til å gå ut. Og det er klart, så det er jo viktig at globale handelstradisjoner fortsetter, da, at det ikke blir for mye tollbarrierer, og at man blir liggende og konkurrerer på pris med Kina på mange nye industriprodukter. Da. Så det er klart, politikken her er ikke uvesentlig. Nei. Det er mye lettere å være stor eksportør når det er sterk vekst i verdenshandelen enn når det ikke er. Og så får vi se da, vi får besøk av Geir Karlsen i Norwegian litt senere i uken, gitt at så store deler av indeksen, rundt en femtedel, er danske selskaper og nesten halvparten er svenske, så kanskje det blir litt flere ruter til Tromsø, ikke bare fra Sydeuropa med amerikanske og europeiske turister, men også til kanskje Danmark og Sverige for å fasilitere litt sånn investormøter. Det kan være. Det er spennende å se. Kjetil Haug, sjef i Folketrygdfondet, takk for at du kom til oss. God arendalsuke, får vi si. Sjefen i Norse Atlantic er på vei inn i studio, og vi er tilbake med mer børsmål rett etter dette. Og da er det jo kanskje enkelt å konkludere med at Oslo Børs er veldig billig. Det var liksom en måte å følge dette her på før vi fikk se selve kvartalstallene. Når det gjelder å forholde seg til skattemyndighetene, så er det én grense som gjelder, og det er å holde seg på rette siden av grensen. Hold deg vekk fra det som er farlig. Den inntjeningsveksten som markedet har undervurdert hele tiden. Aksjekursene gikk jo bare en vei. Litt dårligere analytikerdekning, som er litt sånn utenfor... Ikke dårlige analytikere, men... Det ble jo en veldig god investering. Ikke noe sånn forskjellighet til den, fordi det var min første. De aksjene jeg tror jeg ble solgt ett eller to år senere. Fra en stor investor på Oslo Børs skal vi til et av selskapene på Oslo Børs, så får vi si opp i luften og si velkommen til Bjørn Tore Larsen, gründer og konsernsjef i Norse Atlantic. Og alt det som jeg har sagt før, hyggelig å være i Arendal, din hjemby. Tusen takk. Ja. Vi skal komme tilbake til kortproblemer som er løst og mye annet, men vi må nesten begynne med en litt morsom ting for vi som er flyinteressert. Dere fløy altså en charterflight
Dere har jo Dreamliner-fly som vanligvis flyr enten til USA eller til Asia, men dere fløy altså sørme her nå fra søndag 3. Til, lørdag 3. Til søndag 4. August fra Oslo til Darwin i Australia i en go. Ja, det var litt gøy. Det et stykke, det sånn du er vant til å høre Qatar gjøre fra Qatar til Sydney og sånn. Ja, nei, det var litt gøy. Altså, det var jo det som var litt gøy, men det var at det første gangen noen har flytt direkte fra Norge til Australia, og Dreamlineren kan gå veldig langt, og det beviste vi der. Og så har vi flytt til Australia tidligere, men det var første gang vi gikk direkte, da, og det var en charterflight som vi gjennomførte på vegne av... Så kan du si hvem som fant på den lureideen og leie en fly som går her, altså det en lang flight. Det en lang flight, så vi fløy de italienske forsvaret, og så vi fløy de først ned, plukket de opp i Roma og fløy de til Australia, og så hentet vi de igjen i Australia og tok de tilbake til Roma. Så de fant ut at det var value for money, og det synes vi var hyggelig. Det er også en måte å tjene penger på, Karl Johan, men vi må nesten snakke litt om litt situasjonen deres nå. I sommer snakket vi sammen, da innkalt det til investormøte. Ja. Det var ganske tydelig at kortselskapene, som vi har sett med Norwegian og andre selskaper i prestetider før, holdt et ganske stramt grep dere snakket om. Det var 41 millioner dollar for gjennomførte flyvninger som dere ikke hadde fått ut pengene for, selv om passasjerene hadde betalt. Mm. Vi snakket om totalt 155 millioner dollar, altså en god 1,5 milliarder kroner låst inn. Så kom det en ny oppdatering her tidligere i sommer om at nå var dette løst. Uten så mye konkrete tall, kan du si hvor mye likviditeten har forbedret gjennom denne nye enigheten med kortselskapene? Jeg kan ikke gi deg eksakt tall, men jeg kan si det bare at vi fikk løst opp i den akutte situasjonen som vi varslet markedet om at vi så komme, og det skulle bare mangle, fordi dette var våre penger, og vi har jo fortsatt veldig mye penger til gode, så jeg kan i hvert fall si at vi har mer til gode hos kortselskapene i dag enn de har risiko for, men allikevel så er avtalen blitt noe bedre enn det vi hadde, og i hvert fall godt nok til at vi kom unna den skvisen vi hadde satt oss i, eller vi ble satt i faktisk, for som sagt, dette var våre penger, og det har vi fått. Og du og den andre storaksjonæren har jo stilt opp med kredit for selskapet, man havner jo en litt sånn pikant situasjon, hvor sommeren egentlig er den beste tiden, altså en høysesong, det er da man bør tjene godt med penger. Ja. Men fordi at billettpengene sitter hos kortselskapene, dere har utlegg for lønn og drivstoff og flyplassavgifter og andre ting, så havner dere jo i en nesten sånn umulig situasjon. Ja, vi gjør det, og vi har heldigvis hatt to store aksjonærer som har vært villige til å stille opp. Jeg har inkludert deg selv, for å si det, ja. Ja, det er jeg, og det er jo fordi jeg har... på en måte sett ironien i at vi skulle gjennom en veldig god årstid, men fordi aktivitetsnivået ble tatt opp, fordi det var store penger som ble holdt tilbake, så ville selskapet trenge litt mer penger i en periode, og derfor stilte jeg opp. Men normalt så håper jeg jo at jeg skal slippe å stille opp med aksjonærlån som en sånn typisk operasjon. Last resort, ja. Men vi må snakke litt om markedet. Dere har jo sagt dere forventer å bli lønnsomme på helårsbasis fra neste år. Og så justerte dere litt, dere trodde kanskje i år, men nå sier dere andre halvår i år. Samtidig så ser vi nå selskaper som, en ting er McDonald's og Starbucks. Vi har sett Disney begynne å snakke om at reisegiveren, som de kaller domestic, da, altså på de amerikanske parkene, begynner å bli litt avdempet. Det er fortsatt bra aktivitet, men det er ikke så hot som det var. Mm. De snakker om at de ser ganske aggressivt på kostnadsnivåene sine for å holde kontroll på lønnsomheten. Vi så i Expedia, en av disse store bookingsidene, finansdirektøren der sa på earnings callen de hadde at de ser så en brems i etterspørselen da inn i tredje kvartal i år, utfordrende makrobildet. Vi ser det samme som andre i reiseliv ser, at de reisende velger lavere prispunkt på overnatting, og en mykere etterspørsel på flybilletter også. Dere snakket også om overkapasitet, Air France Lufthansa, som var ganske aggressiv av Atlanteren i andre kvartal. Ja. Hvordan ser det ut nå? Er på en måte overskudd i andre halvår truet for dere? Altså, vi kan jo ikke telle opp før året er omme, og veldig mange av de bookingene vi får, de kommer jo inn i løpet av året. Så når vi har laget en prognose for året, så er det med basis av de bookingtallene vi har sett så langt, og den trenden vi har sett, og samtidig så har vi lagt til grunn at vi kommer til å sette mange av flyene på charter ut gjennom vinteren, og hvis vi fortsetter å kunne levere på det, så har vi fortsatt tro på at vi skal være der vi er, men vi skal først levere, og det viktigste her, det er jo liksom ikke prognosen som sådan, det er at vi faktisk greier å levere, det jobber vi veldig hardt med, og vi ser at markedet har dabba noe av i forhold til i fjor. Og så kommer det noen sånne løft av og til. Norsk sommer for eksempel, for noen andre flyselskaper som flyr mer lokalt her, de fikk
de fikk en glede av det, ja. Av det løftet. Så vi mange egentlig... kastet seg over telefonen til SAS Norwegian for å komme seg sørover i sommer. Ja, og det var hyggelig. Vi for vår del fikk et lite dipp på grunn av OL. Og litt sånn pussy nok, så var det veldig få som ville reise til Paris i løpet av OL-perioden. Nå ser vi det begynner å ta seg opp igjen, men vi hadde egentlig litt motsatt effekt. Men det vi ser er at prisene er ikke så høye som det de var i fjor. Og det skyldes kapasitet, og det skyldes også at flyselskapene prøver å fylle setene litt lenger eller litt tidligere, sånn at de ikke skal måtte dra ned prisen så mye som de gjorde i sommer, for det er ganske mye, og vi er price taker og måtte egentlig følge markedet. Så vi tror fortsatt folk vil reise. Snakker du med folk, gjør undersøkelser, så er det ikke det at folk ikke har lyst til å oppleve nye steder, nye kontinenter, men de har litt mindre penger, og da velger de kanskje litt billigere løsninger, og det er ikke nødvendigvis negativt for oss, men selvfølgelig, vi liker jo sterke priser i sterke perioder, og sommeren har ikke vært fantastisk i forhold til hva vi kanskje hadde trodd, så vi har vært nødt til å dra ned litt på prisene. Ja, det er jo, er det sånn dere opplever at, nå har jo du forstått i samme situasjon som Ben Smith, sjefen i Air France KLM, som også varslet at inntektene kommer til å bli lave på grunn av OL, ja. Mindre trafikk inn til Paris. Men opplever dere at det er jo mange amerikanske turister som har holdt trafikken oppover Atlanteren? Det er de som liksom, at der begynner liksom sparekontoen å bli litt slankere her, rett og slett? Ja, da, vi merker, altså alle amerikanske selskaper har merket at yielden har gått ned, og det skyldes blant annet kapasitet, men også litt at økonomien i USA er litt mindre eksplosiv enn den var etter covid. Og samtidig så ser vi at Paris, som et eksempel for vår del, da, var litt sånn særtilfelle. Vi er jo ikke et veldig stort selskap, men vi har ca. 20% av kapasiteten vår går til og fra Paris. Og når den svikter, så betyr det en god del i måneden som juli. Men gudskjelov ikke i samme skala som for Air France. De opplevde jo veldig store tap under OL. Hvis vi nå går inn i en periode hvor det er litt tøffere priskonkurranse, forbrukerne er litt mer edruelige. Dere har jo satt så tungt på å øke charterandelen, liksom ja. Du sier dere skal mye til vinteren, ja. Men er det liksom interessant for dere for å skjerme dere litt fra de konjunkturene sånn sett mot sluttkundemarkedet, og fortsette med mye charter inn mot også sommeren neste år? Vi er åpne for det, men det å få charter, det er jo da betinget av at du har en type kunde som trenger fly 12 måneder i år, og så langt så har vi jobbet mer med kunder som ønsker dekning i vinterhalvåret, men vi er alltid åpne for å gjøre god forretning, enten det er sommer eller vinter, så og charter representerer på mange måter et litt sånn mindre risikabelt bilde. Du har ikke en helt samme oppsida, men du begrenser nedsida, så jeg har ikke noe mot å gjøre mer charter, enten det er sommer eller vinter. Flyindustrien er jo unik at konsernsjefene møtes jevnlig på konferanser, og det er jo andre industrier som ville vært forbudt av samme på samme sted. Så jeg vil jo anta det at når du da har hatt en investeringsbank som har hatt et mandat til å se på strukturendringer for dere, så vil jo ikke mangle på henvendelser. Er det fortsatt aktivitet der ute for folk som ser på og strategisk samarbeid med dere? Ja, vi er i noen samtaler, men jeg tror ikke jeg skal hause opp forventningene, fordi vi ønsker ikke å skuffe noen igjen, og det opplever jeg at vi har gjort, så jeg vil heller være litt moderat i forhold til hva jeg tror kan komme ut av sånne samtaler, men det er en prosess som er i gang fortsatt. Så har du helt rett i at det er veldig begrenset, selv om man møtes på en eller annen konferanse, så er det veldig begrenset hva man har lov til å snakke om. Så der er vi veldig forsiktige og passer på at ikke vi går over en strekk. Det er bare flyindustrien og oljeindustrien som møtes på, på sånne hoteller og kan skravle fritt, vet du. Vi får se, Bjørn Tore, om det blir noen dealer. Vi vet jo at ja, det var noen på oppløpssiden som trakk seg siste sekund her før sommeren. Men vi må snakke litt om, kort til slutt også, om din hjemby nå, vertskap for dette. Jeg vet ikke om du opplever det som et sirkus, ja, men det er jo en helt ekstrem pågang rundt i byen her på hoteller. Det er stands, det er partytelt fylt med alt fra interesseorganisasjoner, Røde Kors, til politikere og store bedrifter og PR-byråer. Det er jo en ganske bred buffé her. Ja, det er en herlig blanding av næringsliv, organisasjonsliv, politikere og vanlige mennesker som har lyst til å være med. Og jeg vil ikke kalle det sirkus, for det er mye dypere og mer enn det. Jeg synes det er en fantastisk arena for samfunnsengasjerte mennesker, og også i næringslivet som har lyst til å snakke med beslutningstagere og andre. Så dette her er helt unikt, og det er gøy å være her under disse dagene. Det er for meg høydepunktet i løpet av et år. Og god reklame for hjembyen.
Ja, det er det også. Takk skal du ha, Bjørn Tore Larsen i Norsk Atlantic. Vi får jo håpe at aksjekursen står litt oppover etter et ganske krevende år. På tampen av sendingen så tenkte jeg bare å si at det blir økonomi-nyhetene her fra 14.30 i dag. Vi får besøk av DNBs nye sjef for personmarkedet, Maria Løvold, og også sjefen for forretningsutvikling i Yara Clean Ammonia, for å høre hvordan satsingen og de faktiske charterkontraktene de har inngått nå på da bunkering med ammoniak faktisk fungerer i praksis. Husk også at du får siste nytt på FA1 og gjennom hele dagen. Mitt navn er Marius Sjonsen, her sammen med Karl-Johan Månes hos Sparebanken Sør i Arendal. Vi ses.